Om jeg fråga Malta, så var gårdsbrukerne pliktig til å brygge øl til høytider, da spesielt jul. Hvis det ikke, så kunne det faktisk innebære straff. Inne på Molo så er de godt i gang med bryggingen av juleøl. Noe av det er klart. Og oppe her så er det du, Daniel, som har kontroll og holder på å brygge. Ja, det stemmer. I dag i hvert fall. I dag i hvert fall. Hva er det som egentlig skal til for å brygge et bra juleøl? Det er veldig mye bak utviklingen av oppskriften. Finne de rette notene du har lyst til å uttrykke, og om inspirasjonen din kommer fra egentlig noe som skal være før maten, etter maten eller passe godt til mat, det er helt opp til bryggeren eller bryggeriet selv å finne ut av. Hvordan ser du prosessen vår med dere? Sitter dere rundt et bord og diskuterer, eller kommer dere bare på med en idé å utføre den? Veldig blandet. Vi er et lite team, så ofte kan det komme bare av at du, om det kan være et musikkalbum med et bra navn, eller at en matrett du spiser, du har lyst til å finne noe som passer til den, eller du har lyst til å bruke et nytt råmateriale som vi har fått inn, for eksempel. Så inspirasjonen kan komme fra hvor som helst, egentlig. Hva er inspirasjonen bak årets juleøl? Det skal egentlig bare være en 4,7% lett drikkelig juleøl, men som fortsatt har disse litt mørkere preger som du gjerne finner i tyngre øl, men som skulle være litt lettere å fordøye og kan passe bra til maten. Da. Så med små subtile noter av karamell og kanel, for eksempel, så tror jeg at denne passer veldig bra både til og uten mat. Er du fornøyd med deg selv? Veldig. Hvordan er det da man egentlig brygger øl? Nå er vi oppe med noen maskiner, kan vi i hvert fall kalle det. Hvordan brygger man øl? Akkurat nå står vi på brygghuset, vårt brygghus består av fire tanker. Det er en overraskende kompleks prosess. Men for å gjøre den så enkelt som mulig, så er det tre tanker som jeg brygger med. En av dem så blander vi vann, salt og malt, som lager mashen. Og så fører vi den over til en tank som skal skille malten fra det som da er søtvørteren, som har da trekt ut alle sukkerene den trenger, som igjen blir overført over til en kjele, eller kettle, der den blir kokt, og der vi også tilsetter humle for bitterhet og smak. Veldig, veldig grovt så er det selve bryggeprosessen, og det kan ta alt fra 7 til 15-16 timer. Kommer an på dagen og øla du skal brygge. Men til slutt så blir det som vi ender opp med å kjøpe og drikke. Det stemmer. Ja. Sitt igjen med det gode produktet til slutt. Men din historie da, hva gjør at du endte opp her som ølbrygger? Vel, ganske flaks egentlig, men mye av interessen min for dette, det ligger i vitenskap. Jeg er veldig glad i biologi, først og fremst, og fysikk og kjemi selvfølgelig også. Så, og øl? Det er nettopp det, vet du, fordi i løpet av arbeidsdagen min så får jeg lov til å drive med de fire tingene jeg liker best, og det er fysikk, kjemi, biologi og øl. Så alt passer veldig, veldig fint. Så her har du funnet drømmejobben og vil bli for alltid? Jeg vil tørre å påstå at jeg har gjort det, altså. Ja. Det trives ganske godt. Hvordan blir jula for deg, og da blir det mye øl på bordet hjemme? Å, det blir det alltid. Det blir det alltid, men maten for meg er viktigst. Aller viktigst. Being from California, and then coming to Norway and coming into this whole Christmas universe, how was that? Fairly simple, but a little bit different. In the States, Christmas beers usually are based off of British styles. That's where we get our winter warmer from. But in Norway, it's a little bit more of a big deal, so we take it a little bit more serious here. Yeah? Yeah. So what is a British style Christmas beer compared to the Norwegian style? Not too much different. I think most of the British ones are a little bit more the same, whereas Norwegians tend to be a little bit different and unique based on the brewery. And each brewery wants to put their own touch on it. So sometimes they do lagers, sometimes they do ales, sometimes they add a little bit of spice to it, and sometimes not. At Molo, we do both ales, and both of them are a little bit caramely. Our smaller one has a hint of cinnamon, so you get that Christmassy aroma. And historically, Christmas beers have always been quite dark and heavy to drink. Does it always have to be like that? Or is there a Christmas beer for people who might like a lighter style beer? Yeah, that's a really good question. I think Christmas beers are up to the brewery's interpretation. And I know for a fact a few breweries even brew Christmas IPAs and other beers that they release during this time. So the answer is, it doesn't necessarily have to be dark. It just has to fit well with Christmas foods and the atmosphere and environment. And what is the atmosphere and environment? Happy. It's holidays. It's time to be with our friends and family and reflect on hopefully a good year.
Yeah, will you be drinking some Christmas beers at home yourself this Christmas? Yes, I'll be going home, so I'll be bringing with me. And showing the Americans how we do it over here. Of course. Helt siden vikingtida har Norge hatt tradisjoner om å brygge juleøl. Det faktisk en av de eldste juletradisjonene som fortsatt står i dag. Fra gammelt av så var gårdsbrukerne pliktig til å brygge øl til høytider, da spesielt jul. Hvis det ikke så kunne det faktisk innebære straff. Så da har gårdsbrukerne brygget øl til folket i lang tid. Og sånn som juleøl har vært da, så har det vært alkoholsterkt, det har vært mørkt, litt beskt og tungt. Noe som det moderne ølet har endret seg veldig mye på. Så tradisjonen om å selge og drikke den, den består, men kanskje ikke helt hva vi drikker? Ja, drikkevannene våre har jo endret seg. Folk har jo mer fokus på kvaliteten på ølet. Det er en litt lysere, litt friskere. Enkelt øl er godt humla nå til dags. For å få mer fruktighet og mer smak, da, rett og slett. Trender på juleøl i år, det er faktisk IPA det også. Mer og mer juleøl blir mer fruktig og er gjerne mer bittert. Det har også med at det, bitterheten passer veldig godt til julematen, som inneholder mye fett. Så trenger du et øl som er bittert for at ølet ikke skal forsvinne i den feite maten, da. Hva er de store forskjellene mellom ølene du kjøper om sommeren og ølene man kjøper nå til vinteren? Ølene nå til på vinteren, den er igjen litt mer maltig. Du finner mer maltaroma, litt mer fyldig og litt mørkere generelt sett. Ta for eksempel IPA-en. IPA-en du kjøper sommeren er igjen litt lysere, mens IPA-en nå til vinteren er da litt mørkere. Hva er din personlige favoritt blant utvalgere? Det må bli en mørk lager, rett og slett. Har du en juleøl som du går for litt oftere enn andre av det du har? Ja, jeg synes det Geirangers juleøl er fantastisk. Så det er den du kommer til å drikke på juleaften i år? Garantert. Da er ikke det mye mer for oss å si annet enn at vi gleder oss til juleaften, og god jul! God jul! Skål! Skål!